Ja, livet er jo mangfoldig, og man får lov til å oppleve mye. Jeg har vært mye i retten. Jeg har til og med fått lov til å være i Høyesterett, selv om jeg aldri fikk artium noen gang, eller videregående. Så tenkte jeg litt for min eldre dag at nå må jeg gjøre sånne ting som jeg har tenkt på, som aldri har blitt noe av tidligere. Så jeg satt i Tønsberg mange kvelder. Vi låner et hus der nede, og så hvordan ungdommen kjører med svarte båter, og det er altså så skummelt. Å se utover fjorden og ikke kunne se båtene, men bare høre motorene. Og nesten tenke på det som meg selv som en flyveleder som ser at to ting er på vei til å kjøre på hverandre uten at de ser hverandre. Så det var grunnen til at jeg tenkte jeg skulle starte med en lanterne. Fordi de gammeldagse lanternene som jeg har vokst opp med, som er dønn makne i dag, det er en aluminiumspinne på 30 cm. Som brekker, som jeg sier, i begynnelsen av juni, og så blir den aldri reparert før vinteropplaget igjen, sånn at derfor kjører ungdommen uten lys. Så nå har jeg lavet en lanterne sammen med min venn Knut Egil, som jeg kaller for Reodor-felgen. Og vi har fått lavet en lanterne som er for det første høyere, sånn at den ikke skygges av de som sitter i båten, og for det annet er bøyelig med fjær i bånd, sånn at hvis det kommer et tau eller en brygge på bensinstasjonen, eller hva det skal være, så går lanternen bare opp igjen og virker hele sesongen, og ikke bare 3 dager i juni. Så flott, og denne har jo fått navnet Fabian Stang, er det så? Ja, altså, det er klart at skal man først finne et godt navn, så vil jeg si at Fabians Stang er bra. Ja, nå må du fortelle, hvordan fungerer egentlig denne lanternen? Jo, det er første gang jeg blir kalt for Reodor Felgen, forresten, så det var jo veldig morsom sammenligning, men ja, altså, jeg fikk den her på bordet, eller ikke den her, men jeg fikk oppdrag på bordet å lage en lanterne av Fabian. Han hadde jo som sagt sett utover vannet flere somre at her er det mange båter som kjører uten lys. En lanterne som ikke knekker, og jeg har ikke laget det før, så det ble en lang, lang reise. Det krever mye sikkerhet, og vi måtte også godkjennes av Sjøfartsdirektoratet, blant annet måten vi lager den på. Vi har jo laget den sånn at den ikke kan knekke, blant annet. Kan bøyes 180 grader, og rett og slett for at ikke den skal ødelegge skroget hvis den treffer et eller annet, så har vi også laget en fjærbelastning i selve stangen nede. Den ble litt slakk, så nå har vi stivet opp den litt. Så ja. Hvilke båter er den ment for? Den er ment for småbåter, stort sett. Den kan jo også brukes på større båter, men primært sett har vi tenkt småbåter. Har Fabian tenkt småbåter? Hvor er den produsert da? Den er produsert i Kina, ja. Hvordan har dere utviklet det? Hvordan har dere jobbet med den? Nei, altså, jeg fant jo da en leverandør i... Altså, først så bestilte vi rett og slett en fra, for vi fant en i USA. Men den var ikke bra nok. Det var flere feil på den, og den lyste ikke blant annet, og det er viktig når det er lanterner. Så tok vi kontakt med en fabrikk i Kina. Og der testet de mange varianter for at blant annet den ikke skulle knekke. Og vi hadde mange vareprøver her oppe. Så ja, det var mye frem og tilbake. Det er vel gått nesten to år, tre år kanskje. Før vi endelig fikk den versjonen vi ønsket. Men når vi fikk den i Norge, så var det også faktisk en feil vi måtte rette opp i. Så den rettes opp på noe som heter OK Service i Kolbotn. Ja. Ja. Ja, greia er at i den fjæra her, så hadde de en ledning som var litt for lang. Så når fjæra står og går frem og tilbake, sånn, så blir den slitt etter hvert. Så den måtte vi ta og gjøre en endring på. Så vi har kortet den inn, vi har pakket den inn. Og i tillegg har vi brukt en maritim silikon, som både stiver av, den gjør at den er vanntett, og den gjør at ledningen ikke kommer i kontakt med fjæra.
Så nå det den også sikret, så nå den sikker I alle ledd, så langt vi kan tenke oss. Ja, her har vi denne her berømte Fabian stang da. det er ikke verdens største produkt, men vi har jammen brukt nesten like mye tid som de som bygger et skib I Kina. Vi prøvde oss jo litt på Norge først, men det var dessverre ikke mulig, så vi endte opp med produksjonen I Kina. Og poenget her at det et veldig godt lys. Du kan skru av pæra hvis du vil, men jeg tror ikke du rekker å kjøre så mye at den går. Så selve stanga litt bøyelig, og så kommer hovedelementet, det fjæra her nede. Sånn at du kan komme innunder brygga uten at lanterna går I filler. Fordi så fort det kommer et tau på de eksisterende lanternene som dras langs båten, så knekker de. Og så fort du kommer inn under en brygge, når du skal fylle bensin eller hva det for noe, så knekker de. Men meningen med denne at den skal kunne tåle en støyt, sånn at barna, særlig barna jeg opptatt av, og ungdommene, har lys på båten, selv om lanterna har fått litt juling. Ja, denne lanternen I forhold til regelboka, eller hvordan det? Ja, den lanternen I forhold til regelboka, men I tillegg så bør man formelt sett ha rødt og grønt. Men jeg tror for eksempel politiet veldig glad for at det lys ombord, så du ser godt at det kommer en båt. Det tror jeg viktigere for dem enn at du har akkurat de riktige vinklene på rødt og grønt.